Både til å stemme. Dette er seriestart 2024 i Eliteserien fra Romsa Arena. Kommer laget til Tromsø til å se ut? Tre nye vingbekker siden sist. Ungguttene Norheim og Vådebø. Begge har sett skarpe ut. Og slik kommer Brann til å se ut i den vante 4-3-3-varianten. Ingen store år. Han tok vare på den muligheten, og vi er i gang. 0-0. Null poeng av lagene nå, men begge kommer fra store fjorårssesonger. Og her har vi Ulrik Mathisen. Bård Finne. Stor mulighet for Brann. Kolvik. Bård Finne har startet. Bård Finne er igjennom. Runde keeper. Så er det Vådebø. I sin første eliteseriestart. Han er pliktoppfyllende. Syr seg igjennom på eksemplarisk vis her, Brann. Og så er det Vådebø som tar løpet over fra høyre vingbekk. Og redd. Oi. Bård Finne snapper opp den. Og der er Haugård igjen. De fortsetter bare å spille på her, Brann. Blomberg tar med seg Soltvedt. Blomberg. Bård Finne får den i retur. Og her takles det knalltøft i eget 16 meter felt. Han skal se på skjerm. Anders Jensen som taklet mot foten til Bård Finne. Ser vi bildene han blir presentert for. Han forsvarer som han er borte i ball, men han er aldri borte i ball der, Jensen. På ball fra forsvarsspiller. Men det er den straffa. Brann har fått straffe på Romsa Arena. Jakob Haugard har stått imot det som har kommet så langt. Joakim Soltvedt fra 11 meter. Tar seg god tid. Og banker den opp i krysset, Joakim Soltvedt. Brann er i føringen i Tromsø. Det var aldri tvil. Setter i gang langt opp mot Blomberg. Og her har vi Bård Finne. Tar skuddet fra spiss vinkel og får corner. Er nødt til å se. Rett til Jensen Vassberg. Det er masse rom å føre i. Så tar han med seg Ulrik Mathisen. Og skuddet i mål! Via Bård Finne. Og Brann har doblet. I det vi har spilt halvspilt første omgang her. Treffes Bård Finne. Har hatt store muligheter i denne matchen her, og da samler Tromsø-spillerne seg. De har blitt spilt utover sidelinja i begynnelsen av denne kampen her, og nå har de havnet under med to. 18-åringen våkna de siste 10 minuttene etter en litt tøff start. Ser ut til at det her bare er taktiske grep som gjøres. Ut med en Sigurd Smehus Kringstad. Og blåser av denne første omgangen her. Brann eksploderte ut av startblokkene, skapte store sjanser, fikk straffe da Bård Finne ble felt. Vi skaper veldig mange sjanser før vi endelig får skåringen, så det har vært en god omgang for oss, med minus en 5-6 minutter der Tromsø fikk litt trykk på oss. Vådebø, en god duell. Så hadde vi hatt en solid match, og så er det Lasse Nordås. Har med seg Erlin, har med seg Napoleon Romsås, tar skuddet. Is også en retur der. Ventet fra italiensk Serie B. Citadella. Sivert Heltene Nilsen.
Joakim Soltvedt tar skuddet. Og han fornekter seg ikke. Det 3-0 til Brann. Ja, den venstre foten der. Den har kommet for å bli. Fra 11 meter 9 første omgang, så får han også tilsnakk for å feire opp mot... Bård Finne, Vassberg, her flyter det, Castro, Soltvedt, inn der, og der sitter nummer 4 for Brann, Vassberg, spillerne, Bård Finne, og de er mange, de er i overtall her, Brann, i hvert fall ser det slik ut. Det er et glittrende angrep, Vassberg, Castro, Soltvedt, Vassberg. Ok. Bort på skjerm. Er det noe å se der? Så er Bård Finne i offside. Han er involvert i spillet. Han tar ut Kentaro Antonsen. Eller var det Jensen, uansett, Tromsø-spilleren. Pålønn Romsås opp mot Lasse Nordås. Herlig gjenlegg til Runar Nordheim. Dette er et godt Tromsø-angrep. Jao Pintzil er først på den. Kan gå inn på venstre foten sin. Gjør også det! Stryker nærmeste solpe. Strålende brutt. Romsås, herlig hjem. Lasse Nordås, dette er et godt tilangrep! Og til side for mål fra Alien. Litt for langt for Pintzil, han vinner andre ball. Nydelig ball til Zakarias Oppsal og Vegard Alien! Stoppes av Dyngeland, Lasse Nordås! Gir Tromsø håp! Etter flere Tromsø-sjanser, så sitter han endelig. Er det en vei da? Tilbake igjen i denne kampen her for Lasse Nordås og Tromsø. Innbytter Jao Pintzil, vinner ball, legger på foten til Zakarias Oppsal. Fenomenalt gjennomspill til Erlien. Store Dyngeland-redden. Ja, skal det komme ytterligere en redusering. Nordheim løfter den godt inn! Til side for mål. Ja, Pintzil får på seg Vassberg. Blir en duell der ute. Så er det Castro. Ja, Pintzil ut av situasjonen med ballen i beina. Finner Zakarias Oppsal, som virkelig tar for seg nå. Og her har vi Lasse Nordås. Jeg tror han har holdt seg onside. Holder unna. Ruben Kristiansen kommer seg løs, tar skuddet og skårer! Lasse Nordås, dere! Det er et målskamp igjen! Har kommet inn og virkelig tatt tak i dette Tromsø-laget! Og denne er interessant, det er ikke offside! Han starter på egen banehalvdel. Og så klarer han å holde Ruben Kristiansen unna. Ruben Kristiansen. Sivert Heltene Nilsen. Her har vi Bård Finne. Setter opp en kombinasjon. Kommer ikke til avslutning første gang, men andre gang. Så er Haugård der. Ute og snapper. Setter... Oi! Gult kort på Seri Larsen. Gult kort på Anders Jensen. Er det rødt? Han fikk gult i første omgang. Det er tungt.
Og da det mer I rom å gå I, og da de sannsynligvis enda bedre. Niklas Castro. Godt gjenlegg, og Bård Finne til ny avslutning. Her ser vi grepene. Aune Heggebu og Magnus Warming lever med spillet. Veldig mye involvert. Melder seg aldri ut. Ruben Kristiansen, Castro. Innlegget strålende, og der får de den fjerde. Innbytter Aune Heggebu sin første touch på ballen. I en periode hvor de var presset, Brann, så svarer de. Gjøres grep fra sidelinja. Inn med Warming, inn med Aune Heggebu. Felix Winther, Paintsil, Lasse Nordås. Dette her godt. Dette veldig godt. Skuddet fra Napoleon Romsås rett I klippene på Dyngeland. Det ser litt spennende ut og dette Tromsø-laget, det skal sies, selv om Brann styrer mot tre komfortable poeng. Niklas Castro, Vassberg, god opprulling, god redning av Ugår på forsøket fra Kartum. Vi passerer de annonserte seks tilleggsminuttene, ser ned på klokka si, Brann. Holder ballen I laget og vinner til slutt komfortabelt 4-2.